Det har alltid vært vanskelig med samkvemmet i landet vårt. I vikingetiden brukte de varder og bauner under krig, og hele landet kunne bli varslet på 7 døgn. Senere fikk vi den optiske telegrafen, men den forfalt etter unionen med Sverige, for den var bare tenkt til krigsbruk. Det var ikke mange som festet seg ved det da den første elektriske telegraflinjen ble åpnet mellom Oslo og Drammen i 1855. Et halvt år senere fikk vi samband med Sverige. Siden gikk det slag i slag fram til 1870, da så å si hele landet var dekket av et nett som knyttet oss fastere til Europa og resten av verden. I 80-årene kommer telefonen inn i bildet. Den kommer med noe nytt. Den personlige kontakten. I 1893 kan statsminister Emil Stang telefonere fra Kristiania til kong Oscar II i Stockholm og fortelle at alt står vel til i Norge, deres majestet. Her er det telegrafstyret, den øverste ledelsen i telegrafverket, holder til. I telegrafstyret blir hovedlinjene for utbyggingen av telegrafverket trukket opp. Skal en kunne møte alle nye krav, trengs det stadig nybygging, utvidelser, modernisering. Kanskje gjelder en telefonsentral til et tettbygd Oslo-distrikt, slik som denne, Sentral Nord. Eller et nytt administrasjonsbygg i Askim. Eller det kan være et utvær nordpå som trenger samband med fastlandet. På land og sjø, fra lengst i sør til nordøst i landet, finner vi 17 000 telegraffolk i arbeid, både hverdag og helg, dag og natt. Kabel skal strekkes i sjøen. Kabel skal legges i jorda. Linjefeil skal rettes, oftest i ruskevær og storm. Og linjene må ha ettersyn og utbedring for å forebygge feil. Døgnet igjennom hjelper de store sentralene oss med å knytte samband til alle kanter av jorda. Nye anlegg. En fjernsynmast skal manøvreres på plass. En ny kringkastingssender skal trimmes. Radiostøy skal oppspores og dempes. Alltid på vakt, for ut av lufta skal fanges trådløse meldinger om smått og stort i en endeløs strøm. Fly i lufta skal føres på rett vei og få meldinger om vær og vind. Kystradioen skal tjene flåten på feltet og på hav langt borte. For noen øre kan vi føre en lokalsamtale. Men la oss nytte høvet til å se litt på det som går for seg bak kulissene. Ledningene fra abonnentapparatene blir samlet i kabler som går dypt under jorda og fram til sentralene. Disse kablene, som inneholder mange tusen enkeltråder, fører inn til en av sentrumsentralene i Oslo telefonanlegg. Bare i Oslo-området er det over 150 000 abonnentapparater. Her i hovedkoplingen blir de store kablene splittet opp i enkeltledninger.
I disse store stativene står det tusenvis av like maskiner. De kalles finnere, og de er ustanselig på leting etter abonnenter som løfter røret av og venter på summetonen. Her er en abonnent som nettopp får summetonen. Og her er en av de mange velgerne som tar over og leter seg fram for å knytte kontakt med det riktige nummeret. Men selv i en automatsentral trengs det iblant menneskelig inngrep om alt skal fungere knirkefritt. To pakker vaskpulver der, og så var det tre kilo poteter, og salt, var det ikke... Ja, så sier vi 35.000 da. All right, takk for det. Hva? Jeg nevner for det, jeg vil ikke gjette engang hva hatten koster. Hva sier du? 27? Fortærne også, at ikke nok med at man skal komme her ganske alene på en heldig søndag formiddag. Ja. Ja, så møtes vi i morgen da. Politiet. LK kaller på bilpatrulje Vest. Kaller på bilpatrulje Vest. Hovedbrannstasjonen. Hvor er dette fra? Et øyeblikk. Drosjene? Ja vel. Er det 08? 1-1-3-3. Jeg skal ha telefonnummeret til en Johansen i Brugata, ja, men nå skal jeg høre at jeg er ikke riktig sikker på det. Det er ikke nummeret eller fornavnet hans. Nødvendig. Jeg skulle be om å få telefonnummeret til fru Rittmester Kastel. Og jeg er et øyeblikk, skal jeg se hvor verden hun bodde. Ja, hun har nemlig flyttet, men jeg er ikke sikker på hvor verden hun bodde. 04. Hvilket nummer gir dere? Vent litt. Takk. 01. Ny adresse. Hallingsgaten nummer 11. 04. Vi kommer igjen. 04. 04. Hvilket? 01, vær så god. Hvilket nummer? Ja vel. Overlo, 1, 2, 3, 4, 5. This is LHH in Oslo, Norway. Transmitting on 14925 kilocycle. Hello, Oslo. Hello, Terry. Oh, yes. Give me a few words here, please. Kiora. I say, old boy. The decision followed a day long... Les Etats-Unis a-t-il dit... Now, I give you a Donnerstag. By... El barco patrilero. Where Borax with a 2-shilling gain...